Det er mitt program, dette her! Dette er Fra Svensktopp til Rock'n'Roll. Thomas Neråsen ønsker velkommen til ukens sending. Start. Det en pause. Heldigvis skolen har jo også det. Det beste med sommeren å ha ferie. Og glemme skolens vas og ABC. Da kan man blåse i og gjøre det man ikke vil. Jeg slipper fuggens masing om å sitte still. Det beste i verden litt frihet. Leve ferien. Fjellet og sjøen. Jeg liker best et sted med vann og strand. Og reise med båt og til småskjær og øyer. Lov at du ikke glemmer meg på land. Min ferier for korte og snart den ikke mer. Ta ikke det så tomt, det kommer sikkert fler. Til sommeren det atter ferie. Livet ferien. Da det skjønt å være til. Bare tenk å gjøre hva man vil. Man kan leve, man har ro. Man får godt humør og blir snill og god. Hvem kan vel være sur og brå når en sommerhimmel lyser blå. Vi enige, vi to. Da Anita Hegeland og tyske Roy Black og sommerlåta Da det skjønt å være til fra 1972, så kan Thomas Neråsen ønske velkommen til den aller siste sommerspesialen av i år, for i år, ifra Svensktopp til Rock'n'Roll. Og også denne gangen skal jeg spille mine egne favoritter fra diverse band og artister fra både Norge og det store utland. Og sangen vi begynte med, Da det skjønt å være til, det min favorittlåt fra Anita Hegeland. Utover i programmet får du både Nordre Swing, Ace of Base, Bee Gees og Carlin Carter for å nevne noe. Vi skal gå videre med en favoritt fra midten av 80-tallet i 1985. Da hadde jo V6-spillet på norske travbaner gått et par år. Etter at det ble lansert i 1983 og i 1985 så kom det en egen reklamekassett for V6-spillet. Der var Jonas Fjell en meget fremtredende artist, og der hadde han også med en sang som handlet om hester, så klart. Og det blitt min store favorittlåt fra Jonas Fjell, eller Dr. Jonas Fjell som kalte seg på den tida. Her kommer den, Hester ålreite dyr.
där bor vem som sticker av myggen är vampyr. Men hästar är all right, hästar är all right i dyr. Hummer knäldrar och gläser, kattene klorer, armene kryper och mäven kryper. Men hästar, hästar är all right i dyr. Detta är en bedre jord. Grisen är dum och fejt, sauen är all för strejt. För icke snack om höns och tjur. Hester, hester är hårdant och dyr. Kvinnor, väl kvinnor är kvinnor. Alle vet vad det bringer med sig av bråk och skyr. Men hästen är ålejt, hästen är ålejt i dyr. Hester er ålreite dyr, ja. Jonas Fjell fra V6-kassetten som kom i 1985. Hester er ålreite på en måte, men på annen måte de ikke så ålreite. Jeg synes hester blir litt for digre for meg, og jeg vil ikke komme noe for nært inn på dem. Men å spille på dem, spille på hest og eventuelt se på travløpet på travbanen, det kan være morsomt. Og jeg spiller på hest faktisk nesten hver eneste dag. Jeg lever en V65 eller en V75 til... 2 kroner bruker hver dag, det vil si cirka 14 kroner i uka på travspill. Og så går vi videre til Benny Borg, som neste artist ut. Min favorittlåt fra Benny Borg. Den kom ut i 1972 i likhet med Anita Hegelands låt som vi hørte innledningsvis. I 1972 kom den singel med 2 veldig fine låter, nemlig Her ute på landet og synge en sang om frihet. Jeg skulle gjerne spilt begge, men her kommer Asia i hvert fall. Min favoritt fra Benny Borg, Her ute på landet. Du som bare klager alle disse dager når du går på byn en tur. Du som ikke liker mennesker som skriker, dra av sted ut i den frie natur. Her finns berg og sjøer, deilige små øer som får deg til å slappe av. Så elsker du naturen og kjenner signaturen, følg med til sol og til hav. Her, ute på landet, her er det alltid fred og ro. Her, ute på landet, finns glede og sang, må du tro. Byn er bare biler, folk som aldri hviler, stress, eksos og masse røyk. Alt er fullt på trikken, kaos i trafikken. Det er en kunst hvis man har klart et forsøk. Unnskyld, jeg må spørre hvordan folk kan tørre å gå omkring på byn en kveld. For er du rett tilfeldig, bare litt uheldig, så kan noen gi deg en smell. Men her, ute på landet, her lever vi så godt vi kan. Her, ute på landet, her sier vi du til hver mann. Hvis du elsker linner og små hvite grinner og lengter etter fred og ro,
flytt så ut på landet med en gång, visst du kan det. Här ska du tro det är dejligt att bo. Här finns höje fjäll och solnedgång varje kväll, och luften den är frisk och ren. Går andra på revyer bland röjk och avgasskyer, så känner vi duft av syren. Här ute på landet, här är det alltid fred och ro. Här ute på landet finns glädje och sång, må du tro. La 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 la. Her ute på landet, ja, dette var Benny Borg fra 1972. Og skal jeg velge en favorittlåt fra Benny, så blir det denne, men B-C på singelen. Syng en sang om frihet, den synes jeg også er veldig fin, den går som dette her. Syng en sang om frihet, la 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 la. Alle synger med, vi skal gå til sammen, la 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 la, i en sang om fred. Jeg vet ikke om du kjenner til den låten, opprinnelig svensk. Benny Borg gjorde den vel på norsk, var det vel, i 1972. Det er kanskje min andre favoritt da, men her ble det her ute på landet som jeg valgte ut. Neste melodi, den er litt morsom for min del, for den gjorde jeg en liten coverversjon av for et par-tre år siden. Det var en kar ute i Askim som heter Roger Ellertsen, som fikk laget et komp på denne låten til meg som jeg kunne synge inn på. Og det er fordi jeg har denne sangen hatt som en favoritt i mange år ifra denne gruppe her, som heter Nordre Sving. Og jeg sang inn en versjon av denne som jeg lagt ut på YouTube, så hvis du hører denne min egen versjon, så kan du søke opp Thomas Neråsen. Og så skriver du Taxisjåfør, som er låttitelen. Da får du høre min versjon av Taxisjåfør, men den ble gjort av Nordre Sving i 1999. Den er skrevet av Vidar Mohaugen, som for øvrig er faren til den ganske kjente artisten Vidar Villa, som jeg regner med en del dere kjenner til. Vidar Mohaugen, han er liksom senior da, i familien der, og han har skrevet denne her. Handler om hvordan det er å være taxisjåfør i Oslo. Her kommer Nordre Sving. Taxichauffør jobber jeg, er Oslos nattchauffør. Hit og dit fra nord til sør, er ingen amatør. Med 20 år bak rattet, i min gamle grønne Benz, så kjenner jeg hver gatestump, og hver en residens. Jeg kjører fine damer, med hatt og rød chiffon. Og gutta ut på jubalong, som vant på sin kupong. Fra restauranten Tranen kjørte jeg han Arne Nors. Han hadde vært på spillejobb i cowboy hatt og kors. Jeg er en taxichauffør, en taxichauffør. Oslo natta sikker los, en taxichauffør. En taxichauffør møter folk av alle slag som taxichauffør. Ei høstnatt ble jeg stoppet av en kar som sto og hang på gatehjørnet ned ved Grand. Han snøvla og han sang. Jeg syntes jeg dro kjensel på ham da han krabba inn. En kompis ifra Vålinga, det oste øl og vin. Jeg spørte hvordan står det til, og svaret ga seg selv. Jo, det går rett på dunken, gitt kan takke kun meg selv. Jeg svingte litt på flaska, det var gøy i mange år. Til kona ikke orka mer, jeg tror nok du forstår. Jeg er en taxichauffør, en taxichauffør. Oslo natta sikker los, en taxichauffør. Jeg er en taxichauffør, en taxichauffør. Møter folk
Karl Johan. Tett om slinga hun og han, og himmelen pøser vann. Nyforelska dårlig tid til hybern hans på sång. Må tro om jeg ser dem igjen, med Simo barnevogn. Jeg en taxichauffør, en taxichauffør. Oslo natta sitter los en taxichauffør. Jeg en taxichauffør, en taxichauffør. Møter folk av alle slag som taxichauffør. Jeg møter folk av alle slag som taxichauffør. Det var min favorittlåt fra Oslo-gruppa Nordre Sving, sangen Taxichauffør fra 1999. Nå blir det helt annen musikkstil i neste melodi. Vi skal opp over til den svenske popgruppa Ace of Base, som ble startet i Göteborg 1990 av Ulf Ekberg og de tre søsknene Jonas Berggren, Malin Berggren og Jenny Berggren. Og etter at deres debutalbum ble utgitt 1992, så opplevde de stor suksess under hele 90-tallet med over 32 millioner solgte album. I dag består gruppa av Jonas Berggren, Ulf Ekberg og to nye vokalister, nemlig Clara Hagman og Julia Williamson. Ja, min favorittlåt fra Ace of Base, den kom ut på albumet Design i 1993, og favoritten min, det titelmelodien Design. Her har du Ace of Base. We'll be right back.
I So Designa, det var den svenske gruppa Ace of Base som var store på 90-tallet. Neste melodi, den skal vi tilbake til 60-tallet for å finne, og da skal vi høre gruppa som består av Brødrene Gibb, tre eller fire brødre, litt usikker på hvor mange de var opprinnelig. Noe sier meg at det var fire, kanskje. Beatles, de har mange fine låter. Jeg er et av mine favorittband av den årgangen der, får jeg si. Og min store favoritt, da, skal velge en. Den kom i 1967. Den tar oss med til en delstat i USA, nemlig til Massachusetts. Something's telling me I must go home. Ja, jeg sa jo at Beatles opprinnelig var fire personer, fire medlemmer slik jeg trodde, men de var faktisk fem i starten, for på dette albumcoveret, dette singlecoveret da, som denne låten her hentet fra, så var de seks, fem medlemmer, hele fem brødre altså, brødrene Gibb, og på den samleplata som jeg henter selv lydfila fra, så er det kun tre personer som figurerer på coveret, og det ble borte et par medlemmer etter hvert, og de døde et par av dem i hvert fall. Og nå er kanskje enda flere borte uten at jeg husker helt hvem som har gått bort og ikke, så det skal jeg ikke si noe om, men Beatles de spilte her Massachusetts fra 1967. Nå skal jeg ta en liten pause. Når jeg er tilbake, så får du faktisk et kontrørende. Jeg har valgt ut tre kontrlåter, tre kontrifavoritter i dag, som du får rett etter pausa. Så følg med, så er jeg straks tilbake. Er det slutt nå, eller? Fra svensktopp til rock'n'roll. Er du glad i quiz? Da bør du bli med på undertegnedes ukentlige fredag- og søndagskviz på Facebook. På fredager og søndager fra klokka 21.30. Da sitter jeg på direkte sendt video på min private Facebook-profil, Thomas Neråsen, og sender quiz for alle som vil være med. Jeg stiller 15 spørsmål på fredager og 10 spørsmål på søndager, og premierer vinnere med et par skraplodd en gang i måneden. Og for å finne dette, så går det altså inn på min private profil. Videoen sendes fra klokka 21.25, både fredager og søndager, og du trenger ikke være venn med meg for å delta. Kast deg med du også på quiz, det er skikkelig moro, spør du meg. Fra svensktopp til rock'n'roll. Her ifra svensktopp til rock'n'roll kan du også bidra med ønskeplater til programmene.
For å ønske deg musikk kan du blant annet sende en sms. Da skriver du en sms som du innleder med kodeord Thomas først i meldingen. Thomas med TH. Skriv deretter hvem du er, hva du vil høre og hvem du eventuelt vil hilse til. Og send meldingen til telefonnummer 2030. Prisen per melding det 5 kroner. Vil du ønske deg musikk helt gratis så kan du bruke e-post. Da skriver du en e-post til følgende adresse. post@svenskrock.net Altså post@svenskrock.net Der kan du ønske deg musikk helt gratis hvis du vil det. Og husk en liten ting når det gjelder plateønsker. Disse programmene går ikke på direkten. Disse blir tatt opp i ukes tid i forkant av sending. Så derfor får du ikke oppfylt ønskene på rappen når du sender inn melding under sending. Det tar minimum 1-2 uker før du får oppfylt ønsket ditt. Så vær klar over det når du sender inn plateønsker. Jeg har også en egen hjemmeside her fra Svensktopp til Rock'n'Roll, hvor jeg legger ut alle spillelistene fra programmene som går på lufta. Jeg legger også ut YouTube-linker til programmen I sin helhet, for dere som ikke får hørt det på radio. Jeg legger også ut linker til alle som har sendt meg på nettradio rundt omkring I landet, og direkte linker til både nettradio og radios nettsider finner du på svenskrock.net, som min hjemmeside. Merk til adressen svenskrock.net. Mitt program, dette You are listening to the best radio station in town. All my exes live in Texas. Place I dearly love to be, but all my exes live in Texas, and that's why I hang my hat in Tennessee. Rosanna's down in Texarkana, wanted me to push her broom. Sweet Eileen's Nabilene, she forgot I hung the moon. And Allison's in Galveston, somehow lost her sanity. And Dimples, who now lives in Temple's, got the law looking for me. All my exes live in Texas. Texas is a place I'd dearly love to be, but all my exes live in Texas, and that's why I hang my hat in Tennessee. It brings to mind another time where I wore my welcome thin. By transcendental meditation, I go there each night, but I always come back to myself long before daylight. All my exes live in Texas. Texas is a place I'd dearly love to be, but all my exes live in Texas, therefore I reside in Tennessee. Some folks think I'm hiding, it's been rumored that I died, but I'm alive and well in Tennessee. Da gikk vi videre fra svensk topp til rock'n'roll sommerspesial med countrysangeren George Strait fra Texas I USA.
Denne låten her spilte den inn I 1990, All My Exes Live in Texas. Og George Strait, han en av mine favorittsangere når det gjelder mannlige kontraartister borte I USA. Jeg har ikke hørt alt den gitt ut, men det jeg har hørt fra han, det har vært veldig bra, synes jeg. Og denne sangen her da, All My Exes Lives in Texas, Live in Texas, den altså gjort med Nordre Sving, som vi spilte tidligere I programmet. Nordre Sving gjort en norsk versjon av den, som heter Over til Hamar. Den handler om da Hamar fikk skøytehall, og da Hamar ble en skøyteby, og at de som gikk på Bislett begynte å gå på vikingskipet på Hamar I stedet, som vi synger den sangen. Ja, nå flytter vi til Hamar, synger de der. Vel, da har jeg sønget litt igjen. Vi skal videre. Vi skal videre med en kvinnelig kontraartist som jeg hadde stor sans for da jeg var litt yngre, I ungdomstida mi får vel si, nemlig Carlene Carter. Jeg har to album med henne I CD-samlinga mi, og det ene kom I 1990 og het I Fell In Love. Og før jeg slipper til min favorittlåt fra Carlene Carter, så kan jeg fortelle at hun datter av June Carter, som var gift med Johnny Cash I sin tid, men det ikke Johnny Cash med faren hennes. Det Carl Smith som far til Carlene Carter. Han fikk Carlene Carter sammen med June Carter, og Carlene, hun født I 1955 I Tennessee, og oppvokst I countryens hovedstad Nashville. Min favorittlåt fra Carlene Carter, den svinger godt og kommer her. My Dixie Darling heter den. Ja, var ikke den fin? My Dixie Darling fra Carlene Carter, som hun spilte inn I 1990. Og de fleste kjenner jo Carlene Carter for denne Every Little Thing, da, men den så hjelpspilt at den orker knapt å høre lenger. Den var fin I starten, men etter en 20-30-40 lyttinger så ble jeg lei den også. Neste artist ut, han borte nå, han døde I 2003, nemlig en av store legendene innen kontramusikken, Johnny Cash. Johnny Cash, han det mange som liker, men det kanskje ikke alle som kjenner til den låten jeg har som favoritt fra Johnny Cash. For når jeg skal plukke ut favorittlåter fra diverse artister, så blir det ofte litt sånn udda låter som heter I Sverige. Min kollega Sigmund Hemstad, som jeg lager radioprogrammet med og temaprogrammet med her på radioen, I fra Svensktopp Rock'n'Roll,
Han pleier å si at jeg alltid velger ut litt sånne spesielle låter som mine favoritter, mens han velger ut de større landeplagene, så det utfyller han og jeg hverandre ganske fint I programmene våre, synes han. Og det jeg enig I. Nå skal vi høre Johnny Cash. Denne sangen her spilte han inn I 1982 på albumet The Adventures of Johnny Cash, og her hører vi sangen I'll Cross Over Jordan. Johnny Cash kommer her. Till the false and the fair see the light, who's to care that you live or you laugh or the sun came to shine in a sweet drop of dew at your feet, such as my heart lately has done, such as my heart lately has done. I'll cross over Jordan someday, I'll sing on that beautiful shore. If God loves me like I love you, I'll go to heaven for sure. I'll go to heaven for sure. All the love that was not on the lips I forgot, nor in hearts I remember as cold, was down in the grace of your loving embrace. Never to die but to ever unfold, never to die but to ever unfold. I'll cross over Jordan someday, I'll sing on that beautiful shore. If God loves me like I love you, I'll go to heaven for sure. I'll go to heaven for sure. Sing on that beautiful shore. If God loves me like I love you, I'll go to heaven for sure. I'll go to heaven for sure. If God loves me like I love you, I'll go to heaven for sure. I'll go to heaven for sure. Ja, denne låten her hørte mye på da jeg var på besøk hos ene søskenbarnet mitt I barndommen, for han hadde denne på en LP-plate, som en rett som var spilte på platespilleren sin. I'll Cross Over Jordan fra Johnny Cash fra 1982. Det var min favoritt fra den mannen. Så skal vi til Sverige igjen, til Agneta Fältskog, ene fjerdedelen av ABBA, men før hun startet I ABBA, så hadde hun en rik solokarriere og ga ut veldig mye fine låter før ABBA-tida. Etter påstå at Agneta hadde like mye fine sololåter alene som hun hadde etter hun begynte I ABBA, som vi skal, ikke skal sette de to opp mot hverandre. Men jeg like stor fan av Agneta før ABBA som jeg av Agneta under ABBA, for å si det sånn. I 1971 kom det ut et album, som het «Når en vakker tanke blir en sång». Og for den plata har jeg valgt ut låten «Togen kan gå igjen», rett og slett for det fordi det min favorittlåt fra Agneta Fältskog. När han försvann stod allting still. Natten blev aldrig dag. Mars ville aldrig bli april. Värmen stod jämnt på svag. Men nu kan ni andas
Agneta Fellskog fra 1971, og Togen kan gå igjen, min egen favorittlåt fra Agneta som soloartist. Så skal vi ha litt mer country, vi skal til Vestfold, er det vel? Vi skal til Ann Taylor, som i 2001 ble rikskjendis da han var med på den første sesongen av Farmen på TV2. År etter, i 2002, kom det første countryalbumet ut fra Ann Taylor. Ann Taylor, som egentlig heter Marianne Elstad, her kommer hun med en av sine låter fra det første albumet sitt, og det er min favorittlåt fra Ann Taylor, Come On, heter denne. Working every Sunday, Monday, Tuesday, Tuesday, waiting for a fun day, a day to be with you. Come on, come on, ready and done. We're going downtown tonight. Can we make
det var Ann Taylor og Come On for hennes debutalbum. I hvert fall det første ordentlige soloalbumet ga ut inn country-sjangeren I 2002. Come On var titellåten fra den plata. Så skal vi til gruppa de der med forfatter og sanger. Jo Nesbø I fronten, de der altså. I 1996 kom de ut med albumet Gym, og min favorittlåt finner vi på den plata. Min favorittlåt fra de der altså, den handler om skøyteløperen som het Erik Vea. Første runde på 36-8. Fatteren lå på sofaen med Kongsbergknekk. Tredje runde, fire foran skjema. Og Bjørnsen kommenterte, det her blir sprekk. Men fyren gikk så I surben spruta. Mens fatteren snorken gira som en gammel Ford. Bjørnsen sa han mangler erfaring på distansen, men Joseph tok fram skjemat norsk rekord. Det noen som husker Erik Vea fra NM på skøyter I 73? Det noen som vet hvor han egentlig ble av? Gikk han hjem, gikk han rundt tiden ned? Og det snødde tett I Larvik denne kveld. Og jeg tenkte på mitt liv den gang I 73. Og skjønt vea ble litt trangere I skjæret, så visste jeg at noe vakkert skulle skje. Det noen som husker Erik Vea fra NM på skøyter I 73? Det noen som vet hvor han egentlig ble av? Gikk han hjem, gikk han runde tiden ned? Kanskje det. Så stivnet han, det skjedde sånn helt plutselig. Og Joseph tok et annet skjema frem. Og det ble feil skjær og to fall på siste runde. Men da var de fleste alt gått hjem. Og da vekket jeg fatter og sa fatter, jeg tror jeg har fått meg en helt ny helt. For han prøvde på noe han umulig kunne greie, men fatter gjespa og sa det så spesielt? Fatter sa det så spesielt? Det noen som husker Erik Vea fra NM på skøyter I 73? Det noen som vet hvor han egentlig ble av? Gikk han hjem, gikk han runde tiden ned? Det noen som husker Erik Vea skøyter I 73? Det noen som vet hvor han egentlig ble av? Gikk han hjem, gikk han runde tiden ned? Kanskje det. Kanskje det. Kanskje det.
Og da har vi kommet fram til siste favorittlåt for denne sommeren. Vi skal avrunde sommerspesialene mine med en passende låt ifra Maj-Britt Andersen som kom ut i 1978. Min favorittlåt fra henne heter nemlig Takk skal du ha for denne sommer. Og det er jo en perfekt avslutning på disse sommerspesialene for i år. Og neste år, da kan det bli flere sommerspesialer med flere favoritter. Det får vi se an etter hvert. Men neste uke da, så er jeg tilbake med et ordinært program igjen. Hva det blir da, det er jeg litt usikker på, så jeg vil ikke si noe om. Det er mulig det blir et portrettprogram eller et temaprogram. Men Sigbjørn Hemstad er nok først tilbake om to uker, tror jeg. Hva det blir neste uke, det får vi se an. Men jeg kan fortelle at jeg har hatt et hyggelig besøk i sommer av en dame og jente fra Trøndelag som heter Sigrid Hanshus, som skal være med i et eget portrettprogram her på radioen. Og jeg har litt planer om å sende det neste uke, men om det blir det eller om det blir noe annet, det får du se når uka neste uke kommer. Nå takker jeg for meg. Her er Maj-Britt Andersen til slutt, og jeg sier som henne til dere alle, takk skal du ha for denne sommer. Selskap i en deilig tid, og selv om jeg